Alla, og velkommen tilbake til de tester ut de absolutt sykeste tingene man kan gjøre i og rundt Oslo. Nå vi utenfor Modern Activity Center og skal teste ut noe helt sinnssykt. Vi skal være i en vindtunnel som simulerer hvordan det oppe i fallskjerm. I dag har vi med oss den utrolig flinke skiskjøren, Elias Paldan. Allerede oppe i fallskjerm, men du har prøvd det en gang før, har du ikke? Jo. Vi har aldri gjort det her før, så det kan bli gøy å sjekke hvordan det kommer til å fungere. Gleder meg sykt til å teste dette. La oss kjøre. Let's fucking go. Registrert seg inn på her. Scan QR-koden med telefonen, og så registrer inn, fyller inn skjemaet som dukker opp der. Hvis alle får gjort det, så er det nydelig, så blir det hentet inn til briefing ikke så alt for lenge. Ok, kult. Okay, så det her har vi fått en liten sånn bilde av hvordan det fungerer, så tydeligvis er det et big ass motor her, som ser ut som en flymotor, men så bare kjenner luften ned, så opp og så rundt. Så vet vi hvordan det fungerer. De skruer opp til vekten din. De skruer opp, og så tror du må opp i hvor mye det veier, og så får du liksom like mye vind som det som kan løfte deg. Jeg tenker trikset er å si man veier litt ekstra, så man liksom ekstra trikk. Ekstra boost opp der. Ja. Jeg tror du skal være jævlig grei på å være klar i informasjonen. Nei, jeg veier 5 kilo mer, så bare lander ut taket. Dårlig stemning. Vil du sagt at det kan sammenlignes med opp i fallskjerm, eller er det noe helt annet? Man får jo litt følelsen av det. Her er det mye trangere rom. Så du vil da kunne se liksom hvordan du beveger deg, de små bevegelsene også. Mens oppe i lufta så er det så stort område rundt deg, så du vil egentlig ikke legge så merke til den. Men det er et veldig fint sted å starte, for du får kjenne på den følelsen av å liksom ligge i fritt fall og ligge i luften. Og det kommer godt med da når du skal ut av et fly. Det er jo litt større risiko liksom det du har under deg da enn det du har her. Så det er greit å liksom få litt kontroll her før man gønner ut på en ekte måte. Mm. Ja, har du noen forventninger? Du har hoppet i fallskjerm. Har du noen forventninger hvordan det kommer til å være for deg å være der inne? Det å kunne se nå progresjonen min fra første gang jeg var her til nå, etter jeg har hoppet en del ut av fly, kan det bli litt spennende da, å se om jeg har noe mer kontroll nå enn første gang jeg var der. Så, men, man vet jo aldri, så det blir spennende å se uansett om jeg har kanskje en liten fordel her. Vi kan egentlig bare sette i gang, men hvem er det? Elias? Er det deg? Elias. Du er på fallskjerm, så du kan det litt fra før, ja. Du har hoppet litt. Ja, jeg fikk det greit litt på kursen også. Ja. Husker du hvem du ser med? Da kan vi gi min andre. Ja, hyggelig. Sjukt lett i siste dag, sånn første gang jeg prøvde det her, var sånn, det var en helt syk følelse, plutselig så bare flyr, du tenker sånn, det her er jo ikke naturlig. Det er det jeg sa i sted. Ja, du merker jo ikke at du får vind i trynet liksom, du bare flyr. Jeg tror det er den første flyvende gingeren. Det tror jeg ikke. Det sier jeg også. La meg leve med det. Skal vi ta stein, saks, papir, hvem som starter? Svart eller hvitt? Ja. Ok, første mann ut er første mann å starte. Ok. Svart eller hvitt? Ingen er keen. Svart eller hvitt? Kom igjen! Svart eller hvitt? Ja! Alright. Seks på fire. Okay. Nei, jeg er sist da. Da er du sist. Da kan jeg lære av dere først. Ja, ikke sant? Så. Johan og Elias.
Vi skulle ha hatt på sånn hjertemonitor, så dere kunne sett hva jeg har I pulsen. Takk, takk. Er du spent, eller? Jeg jævlig spent. Ja, så bra. Igjen, det ikke så farlig om dere glemmer de tegna. Det det viktigste bare å prøve å ligge rolig og gjøre små bevegelser. Jeg har veldig lyst til å slippe dere der inne, og da det viktig at dere prøver egentlig å gjøre så lite som mulig. Dere kan bli med inn her. Ja, fordi man ser jo ned der. Jeg tror ikke det det største problemet, ass. Skal jeg bare vise dere kjapt en gang til hvordan vi går inn og ut, og så skal du få starte. Når det din tur, så vil jeg at du skal komme helt frem til åpningen her. Sett gjerne en fot I hvert hjørne av døra. Press hofta godt frem, hodet opp, armene opp og på innsiden av tunnelen. Så det bare å Så når dere skal ut, så kommer jeg til å føre dere tilbake til døra her. Når dere rekker frem da, tar dere bare et tak her, trekker til dere beina, og så kan dere gå ut og se. Har du sikkert ut? Yes. Yes. Du klar? Jeg klar. Men dere var veldig, veldig flinke. Takk. Dere fløy jo helt selv egentlig
hele tiden. Så dere gjorde det veldig, veldig bra. Jeg skal ha en liten demo for dere før vi går ut. Ja. Så dere kan, ja, når dere vil sitte eller stå, bare følge meg inn. Gjerne beholde ørekøpper. Okay. Dere kan godt ta dere hjelmer og høtter hvis dere vil. Okay. Men bare hold godt på det, så det ikke forsvinner inn der. Okay. Jeg skal bare sette opp et lite sperrebånd for dere, og ja. Så går vi ut etter det. All right. Begge hadde god hoftepress, så det var veldig rolig. Så det gjør at jeg kan gå foran dere og vise dere litt andre ting. Og at dere fikk svingt litt og litt sånn. Så det er veldig bra. Tusen takk. Tusen takk. Det var gøy, ass. Det var gøy. Dere kan gå henge av dere utstyr borti her. Ja. Dere får plass til hjelmene på de knaggene på veggen der. Hettene i kurven i hjørnet og ørekoppen i søpla. Dummi. Yes! Nice. Du har hatt noen timer i vinteren, eller? Det har blitt noen timer. Ja. Når du jobber her, så er det jo faktisk litt fort gjort. Men hvordan funker den der spagat-greia? For er det, da må du ha veldig god balanse, må du ikke det? Så må det være ganske mye godt, ja. Ja, det er en fordel med kunnskap. Så langt kommer jeg. Men når du bare har det her som punkt, så er det jo, sånn som når jeg står sånn, så er det veldig lett at jeg går over. Ja. Men der, jeg bruker jo på en måte mye overkroppen. Det er litt som å, det er egentlig litt som å sitte. Når man lærer sitt, så flyr man mye på ryggen. Men så hjelper det så litt at jeg spinner da. Så slipper jeg på en måte, det er ikke så lett å stå stille sånn. Men det er lettere å spinne litt. Ja, men det så veldig gul. Ja, så bra. Jeg vet uansett hvor mange timer jeg har i den maskinen her, så kommer jeg aldri ut og greie det. Jeg er ikke myk nok. Åja, det er en spak... Nei, det har jeg gitt opp for lengst. Var det fett, eller? Ja, det var skummelt. Jeg har høydeskrekk som faen. Så se ned i det hullet var... Ja, og du fløy dritfort opp da, så var det bare sånn... Ja, så nå blir vi bare borte. Sånn! Der er vi borte, liksom. Du prøvde å spinne? Jeg prøvde å spinne, ja. Du fikk det til. Det er ikke mye som skal... Nei, det var ikke mye store bevegelser. Nei, det er veldig... Ok, da har vi nettopp vært og flytt i vindtunnel. Vi har prøvd VR-spill. Jeg synes dette var en helt unik opplevelse, og sinnssykt gøy. Så da kommer det til den viktige delen. Vi skal rate det stedet fra 1 til 10. Jeg starter med å si at jeg gir det en sterk 8-er. Synes det var en helt unik opplevelse, og utrolig gøy. Eneste at man har litt kort tid i vindtunnelen. Skal jeg ha den litt lengre, så jeg kan lære meg å fly litt bedre. Hva tenker du? Nei, jeg vil gi det en sterk 8,5, ass. Det er liksom, det skal litt til for å toppe en vindtunnel. Spør du meg? Det er noe med det. Ok, så svaret beste til slutt, Elias. Jeg vil gi det en 9-er, fordi det var en dritfett opplevelse, og jeg lærte masse å være i tunnelen. Og for oss som hopper fallskjerm, så er det også en unik mulighet for å lære bedre teknikk, og bare lære seg å fly litt bedre. Ja, jeg er 110% enig. Det var en sinnssykt kul opplevelse. Absolutt noe vi anbefaler dere å sjekke ut.
Og følg med neste episode, vi skal sjekke ut enda helt sinnssyke ting man kan gjøre i Oslo. Vi ses.